Ja, vi tilbake hos Anne. Fordi det foregår så mye rart her. Og saken, det blir nesten bare verre og verre etter hva man hører. Men dette som så merkelig etter systemet, det at grunnloven ikke følges. Nok en gang. Og dette merkelig. Jo flere saker vi hører om, jo flere spørsmål blir stilt. Noen også driver og snakker om skjønnslov. Og dette merkelige greier. Skjønnslov, hvor den i grunnloven? Det står ingen verdens ting i grunnloven om noe skjønn. Barnevernloven står ikke merket her heller. Det vil si at barnevernloven, skjønnsloven, tjenestemannsloven, du kan snakke om hva du vil, det fungerer ikke. Det grunnloven som gjelder først. Ja, så det viser seg jo det at i barnevernet så bruker de noe som heter skjønn, og der trenger de bare å ha 51% rett, altså det heter skjønns, eller hva heter det, det heter 51% altså sannhet da, og i straffesaker så 98% sannhet. Og da må du bevise, men i barnevernet så trenger de faktisk ikke å bevise noen ting, fordi hvis det 51% så jo det egentlig bare 50-50. Så hvis det kommer 3 vittner da, som sier det samme, og det gjør de jo gjerne, de samstemmer jo da sakene sine med noen vittner de har, som på dems parti da, og så sier de det samme. For jeg gledet meg jo til å komme til retten for da kunne jeg jo få belyst saken min og få rettferdighet. Men den ene etter den andre kom faktisk og jugde. Men det ordet løgn har vi ikke lov å bruke heller, sier de advokatene man har i barnevernssaker. Man får ikke lov å si løgn, for det må jo være at de har tatt feil. Ikke sant? Ja. Men det direkte løgner også, som blir sagt i rettssystemet. Og de trenger ikke å bevise det, for det 51% sannsynlighetsovervekt, heter det. Og den viktig å merke seg, for det det veldig mange som ikke klar over. Så du sitter i retten og blir dømt uten at det blir lagt fram et eneste konkret bevis. Og da bruker man barnevernloven. Ja, jeg har ikke sett dem har brukt så mange lover i det hele tatt. I grunnen, ja. Det den de lener seg på, men de kan jo så vidt den. De som sitter i barnevernet forstår ikke barnevernsloven, og jeg prøvde jo da å bemerke at vi kunne bruke menneskerettighetene. Det sa jeg til min advokat, blant annet, men det kunne vi ikke bruke. Hvorfor det har jeg ikke fått noen forklaring på, men menneskerettighetene slår i hjel barnevernsloven igjen også. Og grunnloven jo Norges lover, så den skal jo på en måte gjelde i Norge, men menneskerettighetene slår faktisk i hjel grunnloven også. Og jeg fant mange fine artikler der som kunne ha gjort at min datter skulle hjem, for det står blant annet at du ikke har lov til å bryte inn i en families fred hvis du ikke har grunn til det, og det skal være liv og død de må gjøre, og det har det ikke vært hjemme hos meg altså. Nei. Og dette her som så merkelig snart. Statens myndigheter skal respektere og sikre menneskerettighetene slik de nedfelt i denne grunnlov og i for Norge bindende traktater om menneskerettigheter. Ja. Nå har jeg prøvd å tråkle igjen med den såkalte barnevernloven som kom nå 1. juli 2018. Ja. Og når jeg leser den og leser det som står i grunnloven, da skjønner jeg ikke bæret lenger. For i denne her i grunnloven så står det blant annet det du nå nevnte. Det ikke lov for hverken politi eller barnevern å komme inn i ditt hjem. Det står jo her. Enhver har rett til respekt for sitt privatliv, familieliv, sitt hjem og sin kommunikasjon. Husransakelse må ikke finne sted, unntatt i kriminelle tilfeller. Hvordan du kriminell? Nei, altså det var ikke noe kriminelt i min sak, for det kom ikke noe politi til meg da. Jeg leverte fra meg datteren min frivillig, fordi at hun skulle kjøre til barnehaven, siden jeg ikke sett ungen min. Og der begynner det å smake vondt. Ja, så de skiftet fra frivillig da, plassering ble det plutselig, fordi at hun skulle da kjøres til barnehaven, og så skulle hun da være hos barnepika mi da, som jeg selv hadde skaffet. For kommunen hadde ikke noe barnepike å gi meg, og ikke noe annen helsehjelp heller, for det kronisk utmattelse. De har liksom tatt ungen min på da, at jeg har en sykdom, en fysisk sykdom. Selv hadde jeg jo søstera mi i andre etasje som også skulle komme hjem og passe datteren min, men de kunne ikke vente en time på henne. Nei. Så de dro av gårde med ungen min, og siden så jeg ikke henne. Jeg lovte at hun skulle bare av gårde i 2 dager. Siden har aldri kommet hjem. Og videre i rettsdokumentene så har jeg sett en lov, og det vel knapt den eneste loven jeg har sett, og da hadde de omformet alt sammen til 412, og det betyr jo da grov omsorgssvikt da. Og i den loven så ligger det ganske mange ting. Det ligger vold, det ligger
incest, det ligger pedofili, det ligger også grov også, da skal ungen altså på en måte være så grovt omsorgssvikt at det liv og fare om å gjøre. Det vil si, da begynner man å snakke om kriminalitet. Da snakker man om det, og det var ikke noe sånn inne i bildet her, for jeg hadde da en kronisk sykdom. Men den var puttet på 4-12 etter hvert allikevel, og ingen advokat har svart meg på hvorfor. Dette her helt fantastisk. Og denne her paragrafen her har jeg også nevnt før. Barn! Nå snakker vi om barnet her. Barn har krav på respekt for menneskeverd, for sitt menneskeverd. De har rett til å bli hørt i spørsmål som gjelder dem selv, og deres mening skal tillegges vekt i overensstemmelse med deres alder og utvikling. Ved handlinger og avgjørelser som berører barn, skal barnets beste være grunnleggende hensyn. Hvor er det dette i denne saken din da? Nei, det finnes ikke, og de følger jo ikke loven, hverken barnevernet eller politiet. For i min sak så har politiet blitt den kriminelle banden. Det har vært de kriminelle jeg må passe meg for i denne saken, for det har ikke hatt noe med politiet å gjøre i hele mitt liv. Jeg har knapt sett en politimann. Men etter denne barnevernssaken, etter hvert som jeg da hadde en etterforsker med i saken som begynte å granske ting, og granske bakover i tid og i nutid, ikke sant, så begynte vi å se at oi, her er det mye skum. Og det viser seg, de har da altså via falske krav stjert hele arva mi. For mine foreldre døde midt oppi dette her, når de begynte å gå inn med barnevernssak, så døde mora mi 6 uker før de tok datteren min. Og jeg arvet 1 million, og de pengene er forsvunnet fra kontoen min på falske kemnerkrav. Og den som er med der, en politimann i denne kommunens Svelvik kommune, han har sendt meg falske kemnerkrav sammen med barnevernsleder. Og dette kan jeg dokumentere. På den tida var det heller ikke kemnerkontor i Svelvik kommune i 2010 og 2011. Så denne lensmann er kriminell, og han samarbeider med en annen kriminell lensmann som driver barnevernsfirma og politiet ved siden av. Eget privat barnevernsfirma, hvor han da leies inn som tilsynsfører i forskjellige saker. Og han ljuger blant annet i retten. Og han manipulerer, og han har også rykte på seg fra andre saker som jeg kjenner til, hvor han har da forfølgt vedkommende foreldre og lager politisaker på dem for å ta barna deres. Så her begynner det å lukte igjen med barnevern, med skoler, med politi. Altså hele dette systemet produserer en form for bekymringsmelding, ja, som barnevernet suger til seg og følger uten å skaffe bevis. Ja. De lager falske bekymringsmeldinger, det har jeg også flere bevis på faktisk, og barnevernslederen sa det rett ut i møtet, at hun hadde en magefølelse da, når hun ringte rundt til de forskjellige, så det var henne som formulerte de forskjellige brevene til retten, så det passet inn til hennes magefølelse. Og da sa jeg til ham, men da er det ikke rart at det blir mye ljug og feil her, sa jeg. Når det er du selv som formulerer og tror og føler med magen. Da ble jeg ganske rar når jeg sa det, og det har jeg på opptak også, så... For jeg har innsamlet da brever fra de forskjellige som hun mente hadde sendt bekymmer på meg. De skriver en egen setning at vi har aldri meldt bekymmer på Hanne Kløvig og barnet. Og det var helsestasjon, barnehaven, familietjenesten. Og det var alle i kommunen hadde meldt bekymmer på meg, sa barnevernsleder, men det viser seg at det var henne selv da. Men hele systemet, det er rett og slett brudd på menneskerettighetene, og spesielt disse her innenfor grunnloven. Det er den jeg føler sånn. Det som står i internasjonal barnerettigheter etc. Dette der i gåsene bryr jeg meg så mye om, for her er det som skal følges. Men hvis en paragraf her forringer det som står i internasjonale menneskerettigheter, da er det menneskerettighetene som gjelder i den. Og grunnloven må virke. Ja. Men jeg kan jo ramse opp en hel haug med lover, men det skal jeg ikke gjøre, for det kan bli litt kjedelig for seerne. Men jeg kan ramse opp så å si nesten alle barnevernsloven er brutt her. Barneloven er brutt. Menneskerettighetene er så absolutt brutt. Politiet bryter loven, for de har jo vært inne på min datamaskin så å si jevnlig hver dag i flere år. Og det tenkte jo jeg at jeg er et ærlig menneske, så la dem noe holde på innpå der, for jeg har ikke noe skjule. Det ikke jeg har tenkt på, er at de faktisk har skrivet om mine mail. De har slettet mine bevis. De har slettet mail, slettet mine klagebrever. De har omskrevet klagebrever, og de har manipulert en hel haug med mine brever og mail inne på min egen datamaskin. Det er alvorlig. Og ikke nok med det, men det begynte å bli litt sånn hull på denne byllen da, når usannheter begynte å dukke opp, og for jeg går direkte til kilden selv og snakker med vedkommende. Og jeg brukte 2 år på å få tak i da en sånn tilsynsfører som var nede i fosterhjemmet.
Og endelig fikk jeg tak i henne, og da innrømmer hun alt på telefonen. At hun hadde gått med dårlig samvittighet. Henne hadde skrevet 3 sider usant og løgn i negativ forstand om meg og datteren min. Og det var fostermoren selv som hadde diktert dette her. 3 av 4 sider som var da innsendt til retten, altså rettsdokument og rettsbok, for å dømme meg. Og når jeg endelig får tak i henne, så innrømmer hun det at hun kunne tenke seg å anmelde seg selv til politiet. Og så ga jeg den sjansen da at henne kunne gjøre det, men jeg hørte ikke noe fra, så det endte på å vise var at jeg måtte anmelde henne. Og dette var i februar i år, og jeg var der nede nå i Søgne-området, der hun tilhører da, og viser seg at denne saken var altså forsvunnet fra dataskjermen. Han politimannen, han var helt innad skjermen og kikket, og så kommer han ut og blir helt forfjamset, så sier han, jeg finner ikke saken, den er rett og slett borte, nullstilt. Skjermen er helt grå, sa han. Det er som den saken skulle ha ligget. Saken er nullstilt, og per i dag vet jeg ikke hva det vil si, for de leiter etter denne saken fremdeles, da, hvor den har blitt av. Men jeg har også fått høre at det var han som var betjent, da, eller etterforsker i saken min, han var en student. Det er ganske fantastisk. Markus Ramundal, han var student, og han har jeg ikke hørt ifra, og tilsvareren har hørt ifra han, eller ifra barnevernet i Sogndal, da, at saken var henlagt. Jeg har ikke fått vite det, og det er jeg som har anmeldt saken. Og jeg har ennå ikke fått vite hva som har skjedd med den saken. Og det er jo alvorlig når et barn da bor i et fosterhjem, og tilsynsføreren innrømmer og har kommet med usannheter av meg og barnet. Og attpåtil tilføyde hun at de barna i det hjemmet ikke har det bra. De har det ikke bra i det hjemmet. Dette her er galskap. Og så vil ikke politiet ta inn saken en gang. Ennå hun har innrømmet alt, altså. Altså hele saken som dette her nå driver og bygger på seg for å ta fra deg dattera, det ender opp i at saken som du har anmeldt er blitt borte. Den har blitt borte, ja. Og hvis noen der ute hører på og vet hva det vil si at en sak er nullstilt, så ta gjerne kontakt med meg, altså, for det politiet selv vet ikke hva det vil bety. Hva det vil si at en sak er nullstilt. Er den henlagt, så kan man jo tenke seg at da er det jo henlagt, men nullstilt, eller rett og slett borte. Borte. Du har hørt den der? Ja, fokus. Ja. Så det begynner å bli ganske alvorlig når et land som Norge, da, kjent for å være et trygt og fint og godt land, og mest lykkelige landet som finnes, så er vi så utsatt her. Og jeg har også sittet i Landsorganisasjonen for barnevernsoffere, og jeg har vært med på å faktisk få redda noen unger også unna dette her. Og vi har jo sett ganske mange andre saker også, så det er ikke bare min. Og alle saker jeg har vært borti, det er mange hundre nå, som jeg har fått innsyn i og hørt om, det er bare løgn. Alt er bygd opp på løgn. Og når vi da begynner å tenke på hvor mange barn som blir borte, som blir fjernet fra sin familie, nøyaktig motsatt av det som står i paragraf 104. Når barnefamilier har problemer, som man kaller det, så skal de hjelpes, sånn som det står der, fortrinnsvis i egen familie. Det står tydelig i paragraf 104. Og det som foregår her, altså det er nøyaktig det motsatte. Ja. Og dermed så begynner man å snakke om penger. Ja, det er snakk om penger, og det er det man ser, at de tjener jo store penger på dette her. Og når da en som er lensmannsbetjent, han er det både i Svelvik, Drammen og Sande, visstnok, han sjonglerer litt rundt. Og han sitter da med eget privat barnevernsfirma, og har da den muligheten at han ljuger om foreldrene i rettssystemet for selv, for han tjener, visstnok ettersom jeg har fått vite, da, opp til 1 million for sånne tilsynsoppdrag han får. Det er klart at han vil jo fortsatt ha de tilsynsoppdragene sine. Og vi vet jo fra før, Salvesen har gått ut og sagt at det er bestillingsverk innenfor sakkyndigrollen. Det kan jeg også underskrive på, for jeg har jo hatt 4 sakkyndige. Og 3 av dem vil at barnet mitt skal hjem, og den ene som barnevernet lener seg på, vil at barnet skal adopteres bort. Men de lener seg på den som er negativ, og ikke de positive. Og det som nå har kommet også for øre, det er hva en fosterfamilie får av penger for å ta seg av et barn. Fra 7,5 opp til 47 000 jeg har til rykter om. Ja, hun som jeg har i min sak, hun får 600 000 i året. Ja, og hun tjente 70 000 i året den gangen før hun tok barnet mitt, da. Og nå har hun 600 000 i året og kjøpt seg den feteste BMW-en, og hun driver med hytte og tomter og salg av det, og blir bare rikere og rikere og rikere. Og jeg fikk ikke dekka en 100-lapp en gang i kommunen. Jeg måtte betale
plastmatte selv som barnet skulle ha i badekaret i det eller ikke beredskapshjemmet, men når jeg hadde litt avlasting fra kommunen da, så fikk jeg ikke dekka 100 kroner en gang. Og dette her motsatt av hva som står i Grunnloven. Her står det at barn har rett til vern om sin personlige integritet. Og så kommer det morsomme. Statens myndigheter skal legge forholdene til rette for barnets utvikling, herunder sikre at barnet får den nødvendige økonomiske, sosiale og helsemessige trygghet, fortrinnsvis i egen familie. Og så begynner vi å snakke om snusk og rask imellom alle de som kan begynne å produsere bekymringsmeldinger for at noen skal tjene penger. Og så vil jeg bare nevne sånn til slutt her da, at jeg har jo ME, kronisk utmattelse, så da jo jeg ganske mye hjemme. Og så lever jeg jo faktisk kanskje litt kjedeligere enn mor Teresa også. Jeg pleier å fleipe med det da, fordi at jeg lever ganske rolig liv. Men de har jo greid å produsere den mappa her om meg. Det er produsert alt som Fostermor får lov å si så mye hun vil og kjenner meg ikke engang. Hun på fornavn med meg. Barnevernslederen har sett meg toppen 4 ganger i sitt liv. Hun på fornavn med meg. Hun kjenner hele familien og alt, hun. Ikke sant? Jeg har knapt sett disse menneskene, men de har fått til en sånn mappe for det. Men jeg har også fått til en sånn mappe som det, med bevis. Motbevis. Men dem fikk jeg ikke lov å legge inn i retten engang. Nei. Av mine egne advokater. Av dine advokater? Mine egne advokater, ja. Akkurat. Ikke de dokumentene en gang som står vi har ikke meldt bekymringsmelding på Hanne Kløvig, dem har jeg heller ikke fått lov å legge til retten. Og det meget alvorlig, for advokaten min, Cecilia Denardi, som jobber hos Elden, hun sa det var ikke relevant for saken. Og så sier jeg, ikke det ganske relevant for saken når det faktisk det barnevernet har søkt omsorgen for, at det har meldt bekymmer på meg. Da det relevant for saken, men det synes ikke min advokat hos Elden, Cecilia Denardi, som alle barnas advokat. Og det som så moro her, vi snakker om frihetsberøvelse, faktisk. Fordi barnet blir fjernet fra sin egen familie. Og dette her står i Grunnloven, det jo, folkens. Ingen må fengsles eller berøves friheten på annen måte, uten i lovbestemte tilfeller, og på den måte som lovene foreskriver. Hvilken lov det vi snakker om? Frihetsberøvelse må være nødvendig, og ikke utgjøre et uforholdsmessig inngrep. Kan du føle når du hører dette her? Det jo forferdelig, for datteren min ville jo hjem hele veien, enda de ga oss bare 6 samvær i året, og fostermor greide å spolere 2 av dem også, så det ble 4. Hun hadde glemt bort 2 av de samværene. Da fikk jeg ikke noen nye. Enda så lite vi fikk se hverandre, så ville datteren min hjem, og hun hylgrein når hun så fostermor komme. Hun ville ikke med fostermora. Og enda så sier de at fostermor og den familien hadde barnet mitt mer tilknytning til da, enn meg. Det det de bruker som grunn. Det vi skal gjøre nå, dette som veldig morsomt her, morsomt, forstå meg rett. De som uberettiget har arrestert noen eller ulovlig holdt noen fengslet, jeg mener at dette som skjer her, det regelrett en fengsling. De har tatt fra din dattera og plassert henne i et annet sted. Dette frihetsberøvelse. Og alle som blir berøvet sin frihet, kan få frihetsberøvelsen prøvet for domstolene uten ugrunnet opphold. Ja. Og mange år har det gått? Altså, hun ble jo plassert når hun var 3,5, så det har jo gått snart 7 år snart nå. Så, men det 2 år siden det 2 år jeg ikke har sett henne nå. Og her står det at dette her skal skje uten ugrunnet opphold. Kanskje det 7 år? Ugrunnet opphold. Ja, det vet du. Altså, dette her så galskap at det ingen av dere som hører på her nå som tror dette her. Men nå blir det lagt med bevis, det blir lagt med dokumenter, lydfiler, etc. Så for Guds skyld, folkens, bruk huet når de hører og ser dette her. Ja, så det bare å kontakte meg. Jeg sitter som sagt med en sånn mappe med bevis, og jeg sender gjerne ut til de som interessert. For det skal belyses, sannheten skal fram, for det små barn det gjelder. Og nå må vi begynne å samarbeide, folkens. Dette her galskap. Det små uskyldige barn det gjelder, og jeg mamma nå, det gjelder meg også, men det mest de små barna jeg tenker på. Dem som kommer etter meg også. For de fortsetter bare å gjøre dette her, så det må stoppes. Grunnloven vår, folkens, nå skal vi få den til å fungere. Det skal ha sin verdi, det skal ha sin funksjon. Og barnevernloven kan bare gå og gjemme seg.
Den har vi ikke behov for. Ikke slik den er skrevet. Ikke slik den følges. Og den galskapen mellom skole, politi og alt dette svineriet her, det må vi få en slutt på. Ha en trivelig dag, folkens.